maleriet der? Hva skal du ha for det maleriet der? Ja, du ser det at det er ganske kostbart dette her, så det er spørsmål hvor mye du vil betale da. Ok, 500 000 for det. Det var også det fint ut. Nei, det var litt lite kanskje. Ja, litt lite. Tanken, og jeg bare må ha det bildet der. Det er jo så veldig stort, vet du, så... Ja, du kan vel... Du skal få det for 1 million da. 1 million? Ja, du aksepterer det? Ja, takk. Ja vel. Og skulle det være noen som var interessert i å kjøpe flere bilder av meg, så bare ta kontakt med meg her ute. Jeg holder til på flyplassen. Og så dere kan komme og kikke her på bilder, så skal vi nok bli enige om noe.